Folk sier, ikke døme. Sier Jesus ikke til at de skal ikke døme? Ja, han sier det. Men det skal du lese ut sin sammenheng. Jesus sier i Matteus 6, i fjallapratikene, døm ikke, at tid ver ikke dømt. Men han sier også i Johannes 6, 24, døm ikke samsvarende ved utkjøntene, men døm rettvisende døm. Så at, ta Jesus sier, døm ikke at det ikke vil dømt, så det, skal det skilja sånn at ta i du dømer, så skal du passe på det. Hvis du dømer avrettviselige, så kanst du bli dømt sjálvur, hvis du og på nekra måte sikker ut i. Og i nuvarande stund. Matteus 6, 8-5. Døm ikke, at tid ver ikke dømt. Vi tog døme tid døma, skulle tid være dømt, og vi tog mate tid mata, skal tikkun attur vera mata. Så som du matar ånder, så som skal du være mata av sjálfur. Det vil si at mata du ånder stramt, strengt, så vil god også streng over det. Du måste være røyner. Og hvor skåar du fløysene som i eia brauerstøyns, men hoksarst oi bjálkan som i egna eia tøynon? Hva det som bjálkin her? Og feiler. Og i konteksten så det som bjálkin og i eian av brauertøynon til han feilen du finst et til honom som du dømer han fire. Hvis du hever en bjálka sjálfur, men du brauer din hever en fløys, men du hever en bjálka, ja, så møgnast det vi at du lykka sikker, eller sikker sjálfur. Men det skal du ikke være. Etla kvossu vil du sia vi brauer tøyn, let meg hale ut fløysene ut eia tøynon, og så ein bjálki i egna eia tøynon. Så sier Jesus, tøyn hyklare, fyrst kasta ut bjálkan ut egna eia tøynon, og ta skal du suttja klarliga, kasta ut fløysene ut eia brauerstøyns. Det vil sia, at åren du dømer, så skal du døma tjatar sjálvun fyrst, rønsa ut din egna hjärsta, og ta gjerst du vi Guds ord, vi leta Guds ord døma til, og tillega det til til, og hev du gjerst til av sonnen, og øktast god av sonnen, og kjenner han, og gonger vi honom og i andanon, så du et satt andalit menneska, og Guds ord sier til at han andalige dømer allar loter, og sjálfur verir han dømdur av ongun manne. Så tid som tror vi at det særlig at til tryggvande, til negv tryggvande, som ta øyneste til vita, stend til ikke ångstand, ikke døma, til vi ikke gong hver stendur, og til det ikke for at sitera det i sin sammanhenge, og til teka en leisrivnan setning ut Jesu munne, som fyrsta vers, men at det skal lesast i sin sammanhenge. Man sier da enskun det man sier? A text without a context is a pretext. En tekstur utan kontekst en pretekstur. Det vil si en tekstur utan sitt sammanheng bare et forord, et leisrive som ikke kan brukes til nekka. Og det har hatt det klassisk døme om det, tid som siterer Matteus 6:8, og ikke suttja det i sin sammenhenge. Til Jesus sier i vers 5, at teker du først bjálkan ut til egen eia, så du for at suttja klarliga. Suttja klarliga. Det vil si du røyn eier. Hva det? Til å være andalige røyner. Det det. Til Jesus tåsar òsni til at Matteus at eia. Matteus 6, 22. Ljós likamsins eia, tui eia tutt veri seg einfalt,
likam tutt, allt likam tutt skal være fullt av ljøse. Tutt eia einfalt, if thy eye be single. Einfalt. Einfalt merker det samme som enkelt. Men vi sier ofta om folk at de einfalt. Det vil si at de suttja bare på en måte. Det var en enkelta tankagångt. Og det hever du som andaligur. Det hever du som tryggvande. Du trus du som skrivastendur, og det kommer ikke annet på tal. Det kommer ikke annet på tal. Du vil ikke høre noe annet. Om einhver med vår talar, let han tala så som oraklar Guds. Du vil bare høre oraklar Guds, det vil si Guds ord. Eia ljøs likamsins, du eia være seg einfalt, at likam tut skal være fullt av ljøse. Men eia tut være seg ønt, at ønt eia, hoksa der til, alt likam tut skal være fullt av myskre. Det vil si, du blind av andalia, så alt tut andalia likam fullt i myskre, så bor Satan ut der. Og hvis vi knyter dette til det som Jesus sier i Matteus 6, at teka bjolkan ut ur egna eiatøyne, til å ha vaska seg vid Guds åre. Du kan ikke vaska der vid noen åren enn Guds åre. Og til å lette Guds åre døma til. Så løsner til å utøyne samvisko, fire Guds årsjøen, vorst, at du røyner i hæsen og hæsen, lengst siden gjør hæsen tingene opp. Ikke syndafrøyer, men hæsen tingene her ikke feilande i. Ta vorst du. Og ta du så sart tja øron, og du sier ta imot til, så slær du et hjärsta til ikke. Det ikke sånn at du får samviskobit, hva har vi gjørst? Nei, du gjør det. Viker genga, mannar genga, du har ikke pette samviskobit. Så du røyner. Så du røyner. Vi åren du tykker bjolkan ut til din egna eia fyrst, og du såst klarliga, akkurat, og du var kompetentur til at teka fløysene ut eia braurstunds, eller skulle vi si bjolkan i eia braurstunds. Du kan han også njeva. Men du skal sutja større på dine egna feiler enn feilene til øren, men hever du røynsa til egna eier, så at tut eier ljøst, og tut alt tut lika med fullt av ljøs, det vil si Guds sannløgs ljøs fytler til andal jo veru. Så sørst du sannløgen om allting, og så du førefyre. Du sørst klarlige at hala fløysene ut eia braurstunds, som kvært og i konteksten jo, at døm han. Det vil si sannløygan om han. Det som du sier, det var ikke kanskje sannløyd, men det var sannløyd. Og du varst det. Og han som hørte det, han var i det øysene. Og henne vet at det er øysene, at det som sagt var, at det sannløyden, men han pøyner, og hun dømer at ikke, men sannløyden det til. Ange nevnt og ange glemter. Vi skulle lukka lesa Johannes 6, 24. Johannes 6, 24. Døm ikke samsværende vi utkjøndene, men døm rettvisende om. Døm ikke samsværende vi utkjøndene, det ser så snart ut, det så. Du heldig det samsværende utkjøndene, her månast utkjøndene vi, den naturlige utkjøndene, som den naturlige menneska ser. Det kan du ikke døme antallige loter etter. Men tar du dømer, så skal du døme rettvisende om, det vil si det skal være i Guds rettvise. Og i mån til Guds år, og det her, ikke bare å parstvis, men i overholdene seg, og på en avbalanseret måte, innenfor i alt Guds år, det som Guds år sier, det som år Guds sier alt om det evne som du dømer om, og du dømer rett,
Du er rett stidlaver og i tusen du tåsar og du talar ut fra Guds ord, og du lyser egentlig hva Guds ord sier. Så lyser du Guds døm, så som han kommer å være, hese tingene som du dømer til fortsetta og nuvarande lydje. Ta i så døma der hvor så kommer Guds ord som du talar i at døma, og tan dømene som ta kommer, han kommer å være akkurat så som du sier. Så nu var jeg at det egnet seg der åpnast av pikklesintur. Så færer vi til 4 Korint 2. 4 Korint 2. 4 Korint 2 fra vers 12. Nu vi tar finne ikke anda heimsins, men andan som av gode, at vi måtte kjenne torloter som frukt givner til okkara av gode. Andan som fra gode, han den andan vi tar finne, vi tar Guds andan vi som tryggvande. Hver loter òsne vi tala, ikke i åren som visdommer mans lærer, men som halvtje anden lærer, berande saman andligar loter vi andligar. Men hin naturlige maveren, den naturlige menneska, teker ikke vi lotonon av andagods, og et auenderfødt menneska kan ikke høyra og teka vi, kan ikke forstanda, kan ikke innehalda lotonar av andagods til blindfyrdommen. Og et menneske som ikke vil tryggva, og et menneske som vrekar bøyblina, og et menneske som vrekar frelsina, det ser han ikke. Tog at tar honom favitska, tar lotner honom favitska, og heldur kan han kjenna tog at tar andalige grøynair, spiritually discerned, a grøyna til a grøyna middelen, a skilja kvært høyrheima hver, hvordan det skal skiljast, hva det kan samanberast vi. Og drakka det som stender at vi bera saman andalige loter, vi andalige, så løs åpnast alt til høyla fyrir okkon, og vi vera fulla av ljøse. Men du kan ikke være fulla av ljøse og liv og i synd, det kan du ikke. Heldur ikke tryggvande. Tøy må ta hans støvan til å sette ui at du er rattvusgjørdur av nøye vi trygg, og må bera frukt, sånn at du blir rattvuse personer, som elskar rattvuse, og en halvgaver personer som elskar høylaløyga, hever hona og høylaløyga, og leter høylaløygan som god til givet der, innuten anda, bera fotla frukt, sånn at du verer og en høylaver personer, og i røndu veru, og i tunne løyve, og i tunne hjärsta, og i tunne anda, at du lever det ut, og i verste, det som god til gjørst det til, av sinne nøye. Men han som andaligur, dømer atlar loter, til å være sjálfur han dømtur av ongon manne. Så hesten dømeren her, Tjauver sjálfur han dømdur av ungu manne. Kvoi? Til her han ikke kom etter. Hesten dømeren her, han hever vi a døma a gjerra. Han andalir, han skiler, han ser, og tar han talar, onkur spyran, eller han uttalar seg om onkur ting, han fotler i Guds åre, han hoksar om Guds år, etter Guds år, inn i heldet av gøymeda, og han blir spurtur, og det kommer et kraft og svær fra honom, og du blir priggaver, du blir stundjen av deg. Kvoi? Det Guds års sannløyge, det det som kommer fram. Det akkurat som Petur prætika av fyrstu kvitsund og fyrir jødunum, tar finko allir en sting og hjerta. Det samme hendte Stefanus tala i fyrir jødunum, og i gjerningen av apostlarna tjei, det samme her, tar blir skorner til hjerta, tar finko en sting og hjerta. Tar finko samvisko bit, tar høyt du ilt av som han tala i, og tar støyna av han. Han som andligur dømer allar loter. Tog at han dømer ikkje og i sunn egna navne. Han dømer ikkje halsliga.
Det som Jesus sier i Matteus, og Johannes 6:24, døm ikke samsvarende utkjøntene, til de naturlige egene, men døme rettvisende døm til en andlig dømer. Og det egentlig Guds dømer. Det egentlig ikke mer enn til at du varst Guds mening om tingene, og du taler det ut. Og du kjenner hver Guds strika Du varst til at det stender i Romerbrevnen 8, trutjaferer, at en menneske fer i rummen av seg striko, så det oppgiven av gode. Du kanst du kalla deg Satans pakk, og de som stola deg. Han sjálfur, Paulus, han dømte. Og i 4 Korint 5 byrjar såløys, det vil javnan frabå at det finnes siløyse til gramidlun. Siløyse, hårdaumer, siløyse. Og slutt siløyse som vi ikke så mye som nevnt høytningarna midlun. Han visste det. Og det var rævlig, tar de ångastan høyma, det lengt forboi enn striko. Ta ungen ive du vorst. Ungen ive, han visste det. Han visste det. Det var javnan frabåa. Javnan, det vil si at her som Paulus var, møtte han øyne som er vært i Korint nøylig, så var det at nå, her siløyse, altså annakra folk her lever siløyse. Han visste det. Så Paulus var ikke himprande, han var ikke ivande om et her, om han kunne døme det. Han dømte det. Og det stender i vers 2 at det var opplåstner, og hermavst ikke. Det var opplåstner, det var stolter, brastner, herdager av sånn her. Hadde ongan engur i høver. Tar som gjør det altså. Tar og teg. Så stender i vers 3, Paulus sier, «Tu at sannelig som fraverande i likame, men tjaverande i anda.» Han sier at ande vær her lukkaval, og i andan du vorst. Som tar av pastorer, som tar av iverhyre, eller Jesus ikke av iverhyre, men som tar av biskoper, kan man säga, og i andan. Men tjaverande i anda, heve dømt longo. Paulus sier longo dømt. Det kan du ikke, Paulus. Jo, det kunne Paulus. Han dømte rettvisande, og han dømte ikke etter utkjøntene. Han visste det at det var rett som han dømte. Og han tidsi bjalkan ut egna eiasunnen. Han kunde sia et sannløksår, og ta han taleide ut, så var det som om god taleide. Hatta skulle du forstanda. Her vi dømt longo, som om vi var tjaverande, vi vujande hånden, og en person, som hever såleis gjørst hesa gjer, og i navnet vårs Herre Jesu Krist, ta i tider sauna i saman, og ante moin, vi kraft vårs Herre Jesu Krist, et djeva opp og en slukan til Satans, til øyleggensen av kjøtnen. Så som dømte Paulus han dømte ikke bare nok lunta, han dømte han. Gav han opp til Satan. Og til at han sier også i den samme kapitlen at de som gjør det til, de skulle tvøytast ut ur møgnjøtene. Hatt ikke røtten tjatt ekkert bispe. Jeg hukte etter 50 sending av oss sendingsene god signe førjar, som heldur skulle ite god kjemmer forbanna førjar. Fylgja det trendene som han sendingen her skjer ut i korset. Så han sendingen såløsnær, og så såløsnær, og så såløsnær, og så såløsnær, men hun endar her. Nystøvan hvordan ønd de halda, de kristne vera, som i møtjasnær, til nystøvan. Og bispor sier til at ja, man kan ikke diskriminere i møtetommen samkynto, ønskjene samkynto, til sodomittar. Man kan ikke
Og i nuvarande støv kan man ikke bare voja hinkjent og diskriminera samkjent, det må være lykka for ødel. Det er taunen og det som han sier. Og det sier mer til at det sier mer nok om han, at han er en helvedes svikaprofeter. Hånden av hjertet, som ikke stender i Guds åre. Han stender ikke av Guds åre. Han vet at det er til helvedes fordømmende synd, som kyrkjan, skal nå øydes for å være kyrkja Jesus Kristus, ikke kan signa. Det vet han vel. Og han spiller bare som en politisk klovner, og det er det øyneste han er. Han er ikke bispor Jesus Kristus, til aller fjerneste. Han er en ES-klodde, og en satansvika profeter. Det kunne alle prester vite i fargen, og alle føringar kunne vite at herfra med er. Jekvann Frydersson er en helvetes svika profeter. Vær han bispor Jesus Kristus, så er han åpna bøyplene og avværa land og folk. Det er min avbyrd at avværa dekkun om den døm som kommer å komme i dekkun fra gode. Så har han vært under gode, men han er ikke under gode. Tror ångkant i hårstand avværa, la sitere, 8 skriftsted nekrand og i avværing og i møte sotomusiknan, ikke øyna før. Då ger vi Jekvann Frydersson upp till Satan, till öjläggningen den kjöten. Han är Satans armor, vad han är. Det är vad han är. Och det jag har sagt här så är vi gav samhällsko. Gör så väl. Men de som på näkra mata de som på näkra mata under folkekyrkjen i andaliga, de er blind. De kommer under andaliga myndløygan tja som blinda hyra som løyer fylgje som utan å hempra sige vera løygan av satans fylgje som Jesus Kristus fylgje. Folkekyrkjan er for en stående part satans pakk. Det er hun. Tøy er mye nystøv om folkekyrkjene, må hun bare skrattne og færre tvei. Tøy at tid som er Jesus Kristi folk, tid som er Jesus Kristi seier, tid skulle ikke geng under øyand åk. Og til det som skriften sier, vi skulle ikke geng under øyand åk. Tøy at hvert samfunnet hevel jaus ved myrskur. Og det her kommer det her til at kyrkjan for å voja sodomittar, sodomusyndarar, reppolarar og lepper, så skal jeg legge hånden av hjertet og si at jeg skal angant til vojas denne kyrkjo atter. Jeg kunne gift med atter, til konar bårfarna framar, og ter ligger svunast i øren mannen. Det vil si at først han fyrra, så fikk man det æra, og ter gjerra det, altså, ta søytna gjerra det samme. Og tog kunde jeg, altså, prinsippen og frugjur, altså, jeg kunde gift meg under fra træt, men jeg vil ikke gifta meg av en state, som ikke virer tjonabandet mer enn hva det virer et reivarhold. Og tvær reivarar. At det helst kunne voja tøyr. Og jeg vil helst ikke gifta meg, jeg helst ikke vil gifte meg av så, først i borgerlige, etterlig kyrkjene. Så er nekveldur, se akkurat for meg, at hvis jeg skulle bli gift og fra træt, så har jeg vilja bare lete en brauer, sammen vi øren tryggvande, be for okken og lagt hender okken fram for Guds asjøvn, og vet at det ikke ringer på,
Og jeg har ikke sagt staten fra en gang. Det kommer ikke staten vi. Vi gitt for det gode, og det kan halde om åkken hva til vilja, men ringeren her, videre gift. Tog at det for at simpelthen gjeva staten en lenga finger, skjøt jeg hva til halda. Tid vira et reivarhål, og tid vira sodomittar, lukkanek som ratskika i folk. Ja, jeg var skvært, til kunne halda hva til vilja. Jeg vil slett ikke være skrasett og tjadikun. Det kunne strika med ötlendikkara skravun. Simpelthen. Her standi jeg, hverskje møyre etla minne. 17 Korint 6, fra vers 14. Vær ikkje avjavnligane i åkgeier saman vi vantrikvande. Til hva en felaskap hever rattvise vi avrattvise, og hva samfunnet hever ljøs vi myrskur, og hva en samklang hever Kristus vi Belial. Hva en samklang hever Kristus vi Belial, voja sodomittar satanisma, det fenanskapur, det kavhøyen tremaskapur. Det akkurat hva det Og det kan omgant i kristnast. Og til bare snakka om, så bispor vil bare hava kyrkjena så brøya og inkluderande som overhøver møveligt. Det er jo slett ikke å være kyrkja Jesu Krist til frelstå. Til frelstå. Ja. Kvann samklang til Kristus ved Belial, eller kvann parst til han som tror vi er en vantrykvand. Onga parst. Her ikke, altså det møtes slett ikke. Det onga felags grunn nekastande. Det skal skilja suntur. Og hver semen kever Guds tempel vid skolgodar, til tid tempelins livande Guds, det var det som sier. Jeg byrja vi. Okra likam tempelins livande Guds ande bor i øyne flestund. Ein så god har sagt, jeg vil byggva i tøymon og genga i tøymon, og jeg vil være godtørra, og de skulle være folkmot. Hvers vegna komme ut fra i mittlundtørra, komme ut fra i mittlundtørra, skilje du fra tøymon altså, og være tid skilt, sier Herren. Være tid skilt fra kvarjon, fra Belials patje, fra en satans presten, Anne Jesu Mettebel, og jeg var frugsin i Atlin Patchenon. Skillet ikke fra dem. Og ta en statur som kommer å laudgjeva og sier til at kyrkjan skal voja reppolarar. Gjer hun til, så kan hun fra til helvete, så gjør hun lov på en av veien. Hun ikke kyrkja Jesu Kristus. Det kan hun fortelle der som en faktum. Vere tid skilt, sier Herren, og nemi ikkje vi hin aurøyna lot, og jeg vil takke med til dekon. Nemi ikkje vi hin aurøyna lot, vere skilt, og Herren vil takke med til dekon. Hatt det samme som hendte i Exodus, Mosebok. Ta Aaron hei finnes en større part av falskjen at tilbya en gullkolv, så sier Moses, hver nu Herren sujo. Og så kom en pastor her, stilles rundt om Moses, Josva var den første og kom òsne. Og så stod hitt folk kjennemina. Og det ble dømt. Det ble dømt. Derfor en skillnad fram. Ja. Og det skal det være. Det skal det være. Og jeg vil takke meg til dere, og jeg vil være til dere feir, og de skulle være sinner, møyner og døtter, sier Herren allmåttoe. Måtte henta, må folkekirken fære ut vei. Han personen som fyllte Jesu Kristi og hans åre kommer til himmels, hitt fer og i høyta hole helvete, at han var frøyk sinne. Gjør så vel. Jeg kan være en lengan tur i hunden, så blå reier og svåttutur. Da måste bare finne det jo i, eller lette være, til opp til tøyen. Men
vi lauser det og Jan at andalige luter skiler hin andalige via samanbæra andalige luter. Du skiler ikke år skriftarinnar ansamalt. Tui det stendur i King James tu ratta Guds åre. Og i 17. Peter 8:20 vitandi hetta fyrst at onki profeti av skriftene av nekrare privatare tøying. Privat det og i for seg ansamalt. Onki profeti skriftaren av nekrare privatare tøying. Onki skriftår skal standa ansamalt til du talar. Du skal alltid lese 8 og samanbæra vi 2 ånder, så du har 3 tilsammans, og det har vi. Legg mest til ta jeg taler, så gjør jeg alltid det. Ja, så vidt du vet, så rønner jeg alltid å gjøre det. At jeg har en utgangstekst, og så har vi 2 tekster som sier det samme til å opplete den teksten som vi leser. Og det har vi gjort her i kveld. Matteus 6, 8-5, Johannes 6, 24, 4 Korint 2, og 4 Korint 5. 4 tekster til sammans. Ja. Som atler kasta morljøs iver evne. Og nu har vi givet dere skilja kvært at her at døma. Det ikke sannøyt at vi ångan tog skulle døma og at det synd at døma. Det heller ikke sannøyt at det synd, alt tog synd over av røyer, iver høver ikke. Hei du leser denne skrift, hei du leser denne første King James, lukkan som du leser Anna Svans, så hei du vet at det sanna Guds året sier at han som røyer utan grunn, han i vanta for det, røynen. Matteus 5:22. Det utan grunn, men jeg har alla grunn til å være røyer, og kjenner vi ikke vanta for det, nøkron som helst. Men jeg sier til kun at hver som helst, og vrøyer vi brauer sånn utan grunn, til å si at hevet du en grunn, til å si en retta grunn, en grunn som ikke bare tøyn mening, men i Guds egen, det en holdbar grunn av vrøyer, så du slett ikke uvant for noen døme, eller noen røy, eller noe som helst. Vrøyer vi brauer sånn utan grunn, skal vi uvant for det, dømen noen, uvant for det. Jesus blev røyer i Matteus 23 og ærastane. Og for han skulle grøve en mann ved en vissner i hånd, og han kjente tar hoksaner, tar falskene som var her, han hokte på at vi røy i stendet, som Marskos. Peter var vust røyer vi Simon Gandakall, og i Gjerningen Apostlene 8. Penigur tog glætest vidt der, sier han. Og Paulus var vustvrøyer i Gjerningen Apostlene 13 ved Elimas, som røynte at snigva landsøvdingene Porskius og Paulus borster fra trunne. Han sier vi han tutt djevelsins baden. Vil du ikke djevast av snigva herrans rødt og vevun? Og så har hans hånd driv der, og du skal være blindur, og jeg skoj. Paulus gjør det en mann blindan. Fysiskt blindan. Han dømte han talte i Guds år i han. Og han ble blindur. Og han sjølver Peter vi høyle andan, eller under høyle andan, og talte i dømsår iver Ananias og Safir, og tei døyo, tar han talte i det. Tei døyo. Ja. Og jeg vet om slukt som hent i nødjartøy, bare for en 30 år så gjerne. Vet om en mann som taler, han taler ved en annan, som skulle øydes for å være en Jesu Kristi tjenere, men som vittløyte folk til å drekka inn i en sjømansøyme. Han taler i ta år i hverandre at han kom å dodja kjøtt, og det gikk 2 måneder, så fikk han hjertasle og døye. Det hendte i forsen. Så jeg vet disse ting, kjenner disse ting. Alt det som vi leser om i Bibelen, det kan hende det, i akkurat høy.
Ja. Og i 2006 eller 2008, må det være 6, og sånne helt av fargen, jeg var stater i en sera sindigere bygd som kallar seg kristna, her som pastoren og en missionshus i her, fer etter fer, det gikk 3 måneder, så høytter atter vi til et brennevunsball, og steg oppi av paddelen, og spalt under til brennevunsball til 4, alt fleite brennevunne, alt skuit fullt, horaroi og anna. Men tar visste at de gjør det for kjerst. Og så tog jeg at nesta sunnekveld og i misjonshusen så måtte møgnøyden komme opp og legge hender av instrumentene til halga deg, så det kunne brukes til at han Jesus i øysene, at han har tørt å ta en fænan om kveld 4 vidt av ham. Jeg arbeidde i Havanon, jeg har ekvelja ilt av oss ned, og lenga tog, og han vendte slett ikke om fra det, han var bare ytterligere med, og blekket meg ut i misjonshusen. Jeg forklæder han, og jeg skjelte han av framfor Guds asjøen, og gav han opp. Og det som hendte til at dagen etter, langt dagen etter, sånt kvalget kom en angel inn av kameret her som vær. Jeg kjente hans nerver. Han kom til min først. Jeg sier, nei, du kommer ikke her. Altså han kom at lukka som inspisere, altså at kanna med først. Men så før han ut, han var der en 2-3 sekunder, så han. Jeg kunne akkurat si hvordan større han var. Han var myrskur. Og så før han vågjere. Nyan til det huset her som han mevren boe. Dagen etter hørte jeg til at han mevren ble blivet deia sjukur. Han fører sjukhuset. Og han gikk og lenga tog at han var vi gongestativet, pura, han var slien og i bukjen. Han måtte døy. Jeg ber ikke herren drepe han, men jeg gav han opp. Han mann her var by og nøy her, herren sier nøy til han, her er alle sørste løtto, men det hendte dagen etter. Og en annan med tog i bygden, han får også nye sjukhus i en høyla viko. Jeg skriver en luttland segel og en godland segel. Jeg skriver en Guds ord til hans herre. Som jeg visste han var han, som åpenbart rakte han så negv at jeg gjør han sjukan. Det var en handelsmæver som ikke betalte sin arbeidsfalt i løn. Og i vekevis det var for en utenlanda og følte ikke jeg knokkleist heima og arbeidde i hans handle og han betalte ham ikke løn. Jeg gav han en kapittel i Jakobsbrevnen, kapittel. Jeg ber han lese det. Jeg ber han skrive det. Og det gjør han sjukan. Og han får sjukhus og være sjukhus med noen hele vik og purasta for i ankon. Guds år dømte han. Jeg visste hva Guds, jeg fikk det året som skriver i Atseilen, og i andan, jeg heit i andan. Og gav hun det en golan segel, og til stakkan. Det er ønskapur, det er ikke ønskapur. Hansar var allur ønskaperen, og Guds år slauan. Og jeg har omgående samvinskebyt i det har vi helst nu, det har vi omgående haft. Ikke inn i eia. Ikke inn i eia. Det er det. Ta jeg så KVF, Kinsvittlingarståner førja, KVF. Gjør en sending som skal øydes for å være av vidgjøre troarløy i førjen. Men det er egentlig tema i og vidgjøren som der sier seg vidgjøre særlige. Det sodomi og i førjen. Kamperen tja sodomitten blevet gautekner
av til kristne manngjøten i fargen, som nemlig ångan du skal henta. Så du mittar være ångan til gautikkner av Jesu Kristi manngjøt i fargen. Ter manngjøter som gautakka da, ter blindar og frafallnar til satans manngjøter. Tar prestar som stola då satans prestar. Tar prestar som ikke kunne tåna røgnflagg om at her satans prestar. Vi tar ein eller två prestar som rattkikar i fargen. Til Bergur Debes og han sjálfur Sverre Steinholm. Jeg var ikke om noen annan. Simon Persson, han var i ordan 2012. Jeg hadde ikke han holdt røgner langkur. Det kostar å standa vid Guds år. Det kommer å kosta nek vi enda tøyne. Og er det Jesus Kristi tænare, kallar det en tænare årsins, så skal du standa vidt det. Void her hvis du ikke standa vidt det. Void her hvis du boar og en falskan bådskap på Jesu navnet som en som skal øydes for å være hans tænare, så er det en satans tænare. Bispor som forvirrar falsk, som kastar ut iver egen av falsk. Ikke lett det sutja sannløkan. Han spelar som om han med det, men så han egentlig fyrir til hans uttalelse fra en lovgjevande, det som landet for å lovgjeva, hans uttalelse ångan tog, hvert Guds år sier i Romarbrevnen 8, 4:6-9, 3 Mosebok og Mosebok og ærestande, som alt sammen, at begge gamla testamentet og nødja fordømmer at her, pura utvoi tøyot. Ikke takka feil av. Tøy han øttast mennesker, han øttast ikke god inn og eia. Jeg har sett det siden 2008. Jeg vet at han en satans tænare. Hånden av hjärsta. Altså han slett ikke en Jesu Kristi tænare. Iverhøver. Og det har vi sagt, og det sier en utan å himpra vi. Og i 2013 har jeg haft en grøya tale og avvære mot at Fuglafjord har finnes en prest som allmänt i Norrlandhusen og Aulasøk og helt en fyrlestor 4 signan av sodomitten og i kyrkjen som prestor altså. Ja, om hun gjør det utan prestakjøla til lukka mykje hun prestor. Og jeg halte jo en tale om det, og det kommer i fjellmidlene her, og han helder vi henne og sier at jeg er svekker, jeg skulle være sett fastur. Han sier det, jeg skulle være sett fastur. Altså her, jeg synes ikke hver han er. Jekvann Frøriksson er en fane. Det er hva han er. Det kan du gjøre vi hva du vilt. Han er en devel. En fan er mest en devel. Ja, men så sier de, ja, men fan er ikke bann i år. Ja, som jeg bruker det som bann i år. Jeg bruker det ikke som en bann i år til å si at han er en fan. Og til jeg snakker om som menn og kaller helvete svikarprofeter, så bannes de heller ikke. Til jeg sier helvete, så mener jeg, akkurat som Paulus sier vi Elimas, tøtt djevelsens baden. Djevelsens, helvetes, det er det samme. Helvetes, ja, men helvetes er ikke bann i år. Som jeg bruker det som bann i år. Jeg bruker helvetes som en, ta jeg bruker det året, så tås jeg om et punslested. Anke anna. Så veist du det. Og så måste du bare tekka det som det. Det er så det som mynda. Og ta jeg kattelig, altså, spyr folk som har kjent med alt mot løy om i en som bannes til dagligt. Anken sier det. Det gjør de slett ikke. Men det tar seg om rævlige ting her som det øyneste passende er å bruke til ljødaste år i årebøsene, og tar man bruke til at det er så langt ute at hese årene det er bare passende å bruke om hatta. Så bruker det om hatta. Og føler mye av å synte at jeg gjør det. Nå har jeg brukt det øyneste passende i årene om det. Simpelt den.
KVF, ja. Kinsvittingarstående førja. Hever en agenda. Altså, det en lysande at den agendaen, de så sjuka etter å snakke om at det evne her. Varst du, øynaste måte at en dokumentarer skulle være rattur og røynur og spent rattan ved om at evne her, det var visse tryggvande frelst folk gjør en dokumentar om at det er ut fra Bibelen. Så hei det vært ratt. Og så hei det kunne ikke ja, hon er ikke ute god signe førjar. Det god kan ikke signe førjar, ta i førjar for å gå til det her. Hon kunne bare ikke at signar førjar sodomi, så som er god at brenna førjar. Døma førjar vi elte, og føringar. Til sannløs om tøyla. Men en dokumentarer som det kallar, som vidger at her, og som kallast god signe førjar, men som vidger at her, ikke kritisk, men sånn når, ja, du varst hver agendaen er, og du varst hver nystovan er. Og alt som jeg vil si at det kom til at tid som lust etter sånn her, og ikke lese etter hver Bibel, alt tid som lust etter sånn her, og ikke lese sånn Bibel, ikke vaska seg, og som bare sitter kveld atna kveld, ikke det i vik, og ikke bare skjønvarp, lese bløyene, og kalla seg kristen, men ikke det som svansen her, til å være avverska av sånn her, til å være dolka av sånn her, til å ha det avverska til hver hjärsta, og til vet ikke alltid, men til det støtt, og et annet sted i år enn hva det var for 20 år siden, og for 20 år siden, at det flyter det kun, men at det flyter ikke okkom, som fast planta i skrivastendur, og de som i det suttjande, og som elskar Jesus, mer enn mammon, mer enn guldkolven, mer enn heimen, det kommer å hende at jeg var suttjat her, jeg var vera konfrontera vi at her, det og dagliga, de kommer å fludja til Jesu favn, fludja til sin hyra, og hans er år, førske King James, og henne som lunka, i henne som slakna, i henne som slett ikke elskar Jesus, slett ikke atlas her til Tanutja Jerusalem, og de som øttast heimsens røtter, og bensje for å missa arbeid, ditt og datten, de kommer å velja brøya ved, og de kommer å fylgja bispe, og de kommer til at dette kommer, før edlas høytene kommer til jøknen, at kyrkjen kommer å voja sodomittar. Det kommer det. Og altså at han har sendingen til kveld, min nyeste han om Jakob Fredriksson, at han er fyrdøy. Han vil hava folk ikke halte at han er møtøy, men han er fyrdøy. Han tåsar som en lagfrøyngur, som en borgar, som en embatsmæver. Embatsmæver, og hans hødd stateren. Hans hødd drottningen. Og lagtingen. Hans hødd ikke Jesus Kristus. Hans hødd ikke Jesus Kristus. Det måste då suttja. Han sier ikke skriva stendur, ja, men vi vil forhalda oss til Guds ord, det sier dette. Det sier han slett ikke. To høyre hvordan Jakob Fredriksson tossar. Han sier, altså setter av iverveldene, altså til at vi bispor i kyrkene. Setter av iverveldene. Altså, nå setter til at halda saman tjena allar folkekyrkene, og gjør det best ved at
Har du Paulus og Petrus sagt at det her? Altså, setter av Konstantin, at han her hårdkirkene, som gift ved staten, hatt det som Jakob Fryksson han sång vid ES og staten. Han hårdast. Han outrykvur. Han outrykvur mot Jesu pappa. En sannur Jesu Kristi tænare, han kallavur og stendur i tænastu til honom, bæra honom. Det gjør Jakob Fryksson ikke.